Velkommen til programmet Fangene på loven, kampen om lyrikken. I dag skal tre deltakere, tre fattere, kjempe om sin frihet. Og om premien, om berømmelse og ære. Men om de ikke klarer det, vil de for alltid være fanget på loven. Frihet, heder og ære. Først introduserer vi deltakerne. Vår første deltaker heter Inger Hagerup. Inger Hagerup var født i 1905, død i 1985, er ateist, betegner seg som sosialist, gjerne kommunist, og har skrevet flere makabre banddikt. Wow, til neste deltaker, Rudolf Nilsen. Rudolf Nilsen var født i 1901, død i 1929, var medlem av Kommunistisk Parti, likte arbeidskasseskildringer og lider av tuberkulose. Og til slutt, Arnulf Øverland. Han var født i 1889, død i 1968, var en artist som sammenlignet nattverd med kannibalsk magi. Han kritiserte moderne lyrikk og støttet klassisk lyrikk. Den første utfordringen, spontan dikting. De tre deltakerne må komme på med tre akseptable dikt innen sjangeren kamplyrikk. I fire dager har deltakerne våre vært låst inne på en silo, uten hverken mat eller vann. Der har de skulle dikte etter sin beste evne, for å skape et akseptabelt dikt innen sjangeren kamplyrikk. De som klarer å dikte et akseptabelt dikt får være med videre i finalen. De som ikke klarer det, må være igjen i siloen. Den første deltakeren er Inger Hagerup. De brente våre gårder. De drepte våre menn. La våre hjerte hamre det om og om igjen. La våre hjerte hugge med harde vonde slag. De brente våre gårder. De gjorde det i dag. De brente våre gårder. De drepte våre menn. Bak hver som gikk i døden står tusener igjen. Står tusen andre samlet i steil og naken tross. Og døde kamerater. De kuer aldri oss. Neste deltakeren er Rudolf Nilsen. Gi meg de rene og ranke, de faste og sterke menn. De som har tålmod og vilje og aldri går livet hen. Og selv er min store tanke, men kjemper til døden for den. Gi meg de kolde og kloke, men kjenner min virkelighet. Bedre enn mange som sier de tror, trenger jeg noen som vet. Intet er mer som skrift i sand enn løfter om kjærlighet. Gi meg de bitre og steile, som ikke har frykt i sitt blikk. Gi meg de gudløse stolte, som ikke har trang til mystikk. Men dristig vil skape en himmel som her efter sin egen skikk. Gi meg de brennende hjerter, som aldri gir tap for tvil. Som aldri kan kues av mismot og trues av sorger til hvil. Men møter hver seier hvert nederlag med det samme usårlige smil. Ja, gi meg de beste blant dere, og jeg skal gi dere alt. Ingen kan vite for seieren er min, hvor meget det virkelig gjaldt. Kan hende det gjelder å redde vår jord, de beste blant dere er kaldt. Og endelig til den siste deltakeren, Arnulf Øverland. Du må ikke tåle så inderlig vel den urett som ikke rammer deg selv. Jeg roper mitt siste pust av min stemme. Du har ikke lov til å gå der og glemme. Tilgi dem ikke, de vet hva de gjør. De puster på hatet og ondskapens glør. De liker å drepe, de frydes ved jammer. De ønsker å se vår verden i flammer. De ønsker å drukne oss alle i blod. Tror du ikke det? Du vet det jo. Du vet jo at skolebarn er soldater som stimmer med sang over torv og gater. Og oppglødd av mødrenes fromme svig vil verge sitt land og vil gå i krig. Du kjenner det nedrige folkebedrag, med heltmot og med tro og ære. Du vet at en helt, det vil barn være. Du vet han vil vifte med sabel og flagg. Og så skal han ut i en skur av stål og henge igjen i en piggtrådsvase. Og gråtne for Hitlers ariske rase. Du vet, det er menneskets mening og mål. Jeg skjønte det ikke, nå er det for sent. Min dom er rettferdig, min straff er fortjent. Jeg trodde på fremgang, jeg trodde på fred, på arbeid, på sammen og kjærlighet. Men den som ikke vil dø i en flokk får prøve alene på bødelens blokk.
Alle deltakerne kom seg ut av siloen, og nå skal vi gå til den siste utfordringen. Finalen. Og det er en quiz. Rekkefølgen er sånn. Den første som tar ordet på spørsmålet, får svare på spørsmålet. Et poeng per spørsmål, og fire spørsmål. La oss rulle. Det første spørsmålet er dette. Hvordan er formen generelt på kamplerikdikt? Inger! Ensidig budskap, enkel rytme, fast form og enkel bindebruk. Korrekt. Et poeng til Ingerud. Det andre spørsmålet er... Hvilke to samfunnsklasser møtte en motsetning som tilrettela for kamplyrikken sin utvikling? Rudolf! Arbeiderklassen og kapitalistene. Korrekt, Rudolf. Et poeng. Neste spørsmål. Hva var målet med kamplyrikk? Arnulf! Målet var å agitere og oppildne til handling! Det stemmer, Arnulf. Et poeng til deg. Nå, til det siste spørsmålet. Og... til den som bestemmer hvem som går ut seirende av finalen. Siste spørsmålet er... Nevn de to hovedinspirasjonskildene til kamplyrikken. Ingen? Vel. Svaret er klassekamp og krig. For å finne vinneren av finalen... Så vi har et siste spørsmål for å bestemme hvem som kommer seirende ut av Fangene på låven, kampen om riket. Siste spørsmålet er, hvilken forfatter er den beste i en kamp om riket? Nei! Kanskje nakker du til jeg som er best! Jeg er best! Jeg har lengst! Jeg vinner! Jeg som er best! Jeg er garantert den beste! Nei, jeg er best! Det er for sent å gå tilbake nå, Arnulf. Tuberkulosen kommer tilbake! Søt lettelse. Til det å kjempe var de gode. Men til slutten klarte de ikke å falle til ro.